Takk, president. Jeg skal konsentrere meg om vår fagproposisjon, innstilling 5 S, og hvor det ikke er de store uenighetene, men hvor det er betydelige og kraftige merknader fra særlig Arbeiderpartiet rundt regjeringens oljepengebruk i de ordinære budsjetter. Jeg blir fristet, president, til å assosiere dette med skriftstedet om å se splinten i sin brors øye, mens man ikke blir var bjelken i sitt eget. Det er en gjentatt kritikk av regjeringens oljepengebruk, og jeg tror det er en dristig kritikk, fordi at man får ikke øye på sin egen bruk, og ikke minst innretningen av den, og heller ikke at man har en skatteøkning på 10 milliarder kroner cirka i hvert eneste budsjett. For hva var egentlig hensikten, president, med å sluse midler fra fondet inn i norsk økonomi hvert år gjennom handlingsregelen? Jo, det skulle skape vekst i økonomien, og det skulle gå til vekstfremmende investeringer. I vei, bane, infrastruktur, skole, utdannelse, forskning og så videre, dette som vi kjenner så godt. Og slik er det blitt. Men under vår regjering så har innretningen gått mer mot de riktige investeringer enn under de rødgrønne. Der kan man bare bla opp i nasjonalbudsjettet, så vi må se at det er en endring i det man bruker på de riktige, i anførselstegn, tingene. Så skulle det også være slik, president, at praktiseringen skulle være at man skulle investere mer når tiden gikk imot, og mindre når de gikk med. Og vi har hatt motgang, det hadde vi under finanskrisen, da brukte man mer oljepenger, hvor vår soliditet og oljepengebruk kunne støtte raskt opp under banker og finansinstitusjoner. På samme måte, president, så har man møtt oljeprisnedgangen i 2014 og årene etter det med kraftfulle tiltak. Allikevel så har man ligget godt under handlingsregelen, og for siste år på rundt 3%. I de tre årene, president, så har regjeringen brukt 596 milliarder av oljepenger, som vi kaller det. Arbeiderpartiet har brukt ca. 590, og da har jeg vært veldig hyggelig i utregningen, president, og ikke brydde meg så mye om den budsjetttriksingen som foregikk i fjor, hvor man hadde en inndekning på penger som man visste ikke ville komme inn. Altså en forsvinnende liten forskjell. Allikevel så gjør man det til et poeng, president, at fondet visstnok skal gå tomt i 2045, hvis man da forutsetter at bruken er den samme som nå. Men da ser man helt bort fra alle de forbehold som man må ta. Det vil komme kriser, det vil komme nedgangstider, det vil komme oppgangstider. Veldig mye kommer til å skje i de årene som ligger foran oss. Og da kan man ikke forskuttere at oljepengebruken vil ligge der den har ligget i den motsyklusen som vi nå har. Tvert imot så skriver jo regjeringen faktisk at handlingsrommet vil bli mindre, og vi vil selvsagt opptre deretter. Og det er heller ingen økonomer å få øye på som har kritisert oljepengebruken, særlig i de budsjettene som har vært. Og hvem vil egentlig tørre det i den kraftige motgangen vi har hatt? Så det er egentlig bare Arbeiderpartiets nærmest robotiserte retorikk som sier dette om og om igjen. Og jeg blir igjen assosiert, president, men denne gangen til eventyret om god dag mann økseskaft. Vi løser ikke den situasjonen vi er i ved polemikk på autopilot og rop om krise ved hver eneste anledning. Det tror jeg løses, president, bare ved hardt arbeid for å fremme omstilling som igjen kan skape nye arbeidsplasser. Og på 2040-tallet så ligger ikke til meg å vite hva den neste generasjonen vil spørre om, men det vil forundre meg hvis de da stiller spørsmål om man hadde en politikk i 2016 som gjorde fondet 6 milliarder større eller mindre enn andre politiske partier hadde foreslått så langt frem. Det spørsmålet man vil få er: hva har dere gjort gjennom 20-30 år for å skape nye arbeidsplasser for en hel generasjon? Altså politiske resultater om hva vi skal leve av i fremtiden, hva vi skal investere i, hvordan vi skal skape arbeidsplassene. Det er det det vil bli spørsmål om, president. Det vil ikke bli spørsmål om akkumulert politisk retorikk.